Kan jeg handle noe hos deg, for eksempel? Selger dere noe? Så sesongbasert da, og ofte ut av overskudd da, at vi lager noe for eget, og så det et overskudd som vi da på en måte deler videre. Hva det du produserer da? Nei, vi har grønnsaker, vi har solgt en del blomster, vi har solgt en del egg. Vi har våre fastbønder som over til middag hos oss, og vi drar på middag til dem. Så det har jo blitt en rikdom i vårt liv, bare det at vi begynte å handle hos dem. For det eksponeres for andre spennende mennesker og liv, og kan farge de, og de kan farge deg også da. Det var veldig strebersk å holde den i livet. Jeg tror det sånn det når man skal drive med noe, føde en baby sånn sett som det å drive en egen virksomhet. At det er ikke ment å være lett, det var ikke det. Det var liksom ingen fred å få i det systemet da, som vi satte i gang. Jeg ba en bønn om at jeg skulle liksom, at den valget om å stenge ned den, eller fortsette, skulle bli tatt fra min rygg, og så fikk jeg rett og slett bønnesvar. 12. mars kom, og virksomheten bare kunne ikke fortsette. Velkommen, Daniel, til podcasten vår, For et liv. Jeg tilbake også, etter 2 uker med smertestillende. Smertestiller, Fjerne av mandlene. Forrige intro hørtes jo litt voldsom ut fra din side. Altså jeg bare prøvde, og så skjønte jeg, ok, det var litt voldsomt, men han i hvert fall kom igjennom den operasjonen. Nei, altså det fint det. Ja. Helt, tror jeg drakk 4 liter sjokomelk på de dagene i hvert fall. Jeg så på det. Ja, og mye yoghurt og is. Ja. Men, samme det, nok om meg. Vi har en veldig interessant gjest i dag, Daniel. Takk for at du vil komme. Og hvorfor har vi invitert deg, og hva skal vi snakke om? Hovedtemaet vårt i dag, overskriften blir på en måte hvordan preger troen vår måten vi behandler naturen på, eller verden på. Ja. Hvordan forvalter vi verden, og hvordan lever vi livene våre? Ja, det liksom, vi har lyst til å få kanskje litt mer åpne opp synet til folk på kanskje, kan vi connecte Gud kanskje med naturen, og det noen gode connections som vi mener at vår gjest da, kanskje har erfaring med. Fordi jeg kjenner også Daniel ganske godt personlig også, så det jo en grunn for at vi har deg som gjest, og jeg i hvert fall takknemlig for at du kunne komme. Og vi egentlig har lyst til bare å hoppe inn i det. Vi vet ikke så mye om hvem, eller jeg vet det, men seerne vet ikke så mye om hvem du så jeg vet ikke om, introdusere deg litt, hvem du Ja, det finnes det korte svaret, så finnes det som vi tar oss tid til, ikke sant? Og nå vi der at vi tar oss tid til det. Har vi god tid? Du hører kanskje fra dialekta mi at det fra Tromsø, eller fra nord da. Ikke Kenya. Men ikke fra Kenya. Men det nok den identiteten jeg har som minst del av meg, annet enn språket da, og dialekta. Så jeg som du sa, oppvokst i utlandet, og i dette tilfellet Aserbajdsjan. Aserbajdsjan, ja. Så jeg driver og ser på et kart der borte, og ser at det akkurat kommet med på kartet. Men vi flyttet dit når jeg var 5, og da var mine foreldre, de hadde en plan om å dra dit og hjelpe folk og fortelle om Jesus da. Så det gjorde vi i mange år. Altså jeg vokste opp store deler av livet der da, og kanskje veldig toneangivende år. Fra jeg var 5 til jeg var rundt 18-19 da. Ja, for da snakket du språket også. Jeg kunne aserbajdsjansk og kan det fortsatt, tror jeg da, flytende. Og så, så det kan jeg. Og det ble jo litt av et kultursjokk å komme tilbake til Norge i sent tenårene da. Og skulle vende seg til hjemkulturen min, som ikke var hjemkulturen da. Så jeg kan si at den styrken jeg har fått av den oppveksten, tror jeg at det har blitt litt mer sånn kameleon. Jeg kan tilpasse meg, og jeg har ikke vondt av å legge bak meg noe og gå videre, eller se ting fra forskjellige perspektiver. Så det jeg veldig takknemlig for å ha fått da. Ja, for den måten å leve der vel, sånn som Norge da, jo litt mer, vi har litt mer whatever fancy hus, og allting liksom inne i et hus og sånn, men det kanskje litt mer annen livsstil der, når du lever liksom, kanskje mer ute, mer med naturen, så det kanskje startet det der, tror du? Nei, akkurat
i hensyn til tema, så var det veldig lite assosiasjoner der. Altså, vi bodde i en storby med i hvert fall over 1 million mennesker. Bodde liksom i leilighet midt i byen. Men samtidig så var vi påkoblet folk og ble kjent med lokale som kom fra landsbygda og besøkte dem stadig, der det var mye mer fortsatt slags agrarsamfunn, da, at man levde som primærnæring og drev med jordbruk og sånt. Så jeg fikk se det, men det var ikke noen tanker og refleksjoner rundt det da, egentlig. For nå bor du i Stange? Nå bare i Stange, ja. Og kaller du det et småbruk? Vi kaller det en husmannsplass. Og hva er en husmannsplass for de som ikke vet det? Det husmennene var de som jobbet på gårdene. Ofte de store gårdene hadde husmenn som hjalp til. Gårder var et sted som sysselsatt veldig store deler av befolkningen. Jeg lurer på om det var 40 eller 60% av Norges befolkning var sysselsatt i jordbruket. Hvilket år var det her? Nå snakker vi før andre verdenskrig, da. Så det er kult, og nå kommer vi liksom litt til hvorfor du sitter her. For du har ikke innlagt vann hjemme, sant? Og dere har dere strøm? Vi har strøm, ja. Dere har strøm. Ja. Men utedo? Det er utedo, ja. Jeg har gjort det lille researchen jeg har liksom fått gjort. Forstått, liksom. Må komme på besøk. Ja, seriøst, det har vært dødskult. Men så dere har jo aktivt og bevisst valgt en annerledes livsstil. Så spørsmålet blir på en måte, hva er det som har motivert deg og din kone til å velge det her? Fordi før dette, så var du en businessmann i Oslo. Hvordan går du fra businessmann til Oslo til husmann på Stange? Ja, det er jo fin beskrivelse. Ja. Nei, for å gi litt kontekst da, at vi bodde i Oslo i 8 år, meg og Solveig. Vi gifta oss noen år inn i de årene der da. Så vi har vært gift i 7-8 år nå. Men jeg vil si at på den tida i Oslo, så på en måte jeg var ikke så veldig bevisst. Jeg vet ikke om det er en aldersting, eller det er livsfaser og sånt, men jeg var ikke så veldig bevisst på måten jeg levde på. Jeg bare fløyt litt i de baner som kom til meg, og min utdannelse er jo film- og TV-produksjon, egentlig. Og jeg har alltid hatt en interesse for det. Det har ikke lagt helt fra meg, men jeg innså på et tidspunkt mens vi bodde i Oslo at jeg ønsket å jobbe mer med på en måte kjerneverdiene som vi mennesker trenger. Det er liksom mat, husly, fellesskap, familie. Så det er vel noen få kjerneting man kan sette som avgjørende da, for vår eksistens som menneske og for mestring av livet da. Hva var det som gjorde at du begynte å lene den veien? Var det et folk eller en hendelse, eller? Ja, si det. Altså, det var nok man kan stille seg spørsmål om ikke liksom YouTube-algoritmer påvirket meg. Det var en periode der jeg sett tilbake, jeg skriver ikke noe sånn dagbok eller sånt, men Solveig, kona mi, gjør det. Og vi begge var i en sånn prosess der vi vurderte om ikke vi skal bo mer landlig. Men vi ble med i et kollektiv i Oslo, et parsellhagekollektiv, der man hadde noen pallekarmkasser som man forvaltet da. Og det var egentlig litt tilfeldig. Hva er det pallekarkasser? Pallekarmer, som er slik, kasser som man har jord i, og så kan man dyrke noe opp i det da. Ok, kult. Det ble vi med i litt av en tilfeldighet, at vi egentlig bare syklet forbi denne her hagen da, i Oslo. Og så ble jo vi litt betatt av hele tanken og det. Vi hadde null erfaring, vi kunne ingenting. Vi bare famlet oss til å dyrke noen
slappe gulrøtter, og altså det var ingenting å skryte av. Og så trodde vi at den døra var på en måte lukka på et tidspunkt, fordi man skulle legge ned den hagen, men det var først, altså, vi leste i dagboka nylig til Solveig at vi var så bedrøvet for de skulle legge den ned, men lite visste vi da at det var på en måte startskuddet for det virkelige, fordi det kom en periode der jobben min var utsatt for nettopp det jeg kanskje begynte å se mer og mer, som er sårbarheter da. Virksomheten som jeg startet i Oslo ble plutselig nærmest ulovlig å drive, fordi man bestemte at nå skal vi stenge ned samfunnet og ha restriksjoner på at folk skal treffes og på en måte... Under covid. Ja. Og da, så den virksomheten min som gikk ut på nettopp det at folk samles og møtes, ble på en måte... Vi gikk fra liksom 100% til 95% av all omsetning forsvant i løpet av en ukes tid. Så jeg ble permittert. Solveig jobbet med sosialarbeid rettet mot rusmisbrukere og folk utsatt for menneskehandel. Og hun også ble permittert fordi de også har det er snakk om folk som skal møtes og treffes og ja. Sånn at nei, og da, det ble kanskje en for det første så åpnet det en dør for at det skulle få vokse, den her interessen for jord og det å bringe fram en avling da. Og så lukket det en annen dør da, i hvert fall i en periode da. Sånn at vi hadde plutselig masse tid der og kunne finne en slags ja, i den ellers ganske kaotiske og sånn merkelige tid kunne vi finne ro og fred der da. Ja, kult da. Det følte nesten at det ble en sånn lukket dør, og så bare, åja, nå er det en ny periode der jeg kan gå inn i noe som du egentlig ikke har noe peiling om. Ja, og jeg var veldig sliten. Jeg gjorde veldig mye i virksomheten, så på en måte det var veldig streversk å holde den i livet. Jeg tror det sånn er det når man skal drive med noe og føde en baby sånn sett som det er å drive en egen virksomhet, at det er ikke ment å være lett, det er jo ikke det, men bare naturen av det der som det var liksom ingen fred å få i det systemet da, som vi satte i gang, og ja, sånn at det var jeg ba en bønn om at jeg skulle liksom, at den valget om å stenge ned den, eller fortsette, skulle bli tatt fra min rygg, og så fikk jeg rett og slett bønnesvar noen uker senere i at 12. mars kom, og virksomheten bare kunne ikke fortsette. For du plutselig fikk en sånn greie med at, hva er det som virkelig er kanskje viktig i livet? Og det var fordi nå la du vekk denne businessen, og så begynte du å liksom ha egentlig tomme hender da, og så begynte du liksom bygge liksom livet ditt utifra det, følte du? At du liksom startet på scratch igjen? Ja, det var jo en tanke før dette skjedde, at vi kanskje skulle flytte et sted der man kan forvalte noe jord og noen ressurser sånn sett. Og dette her ble på en måte bare en bekreftelse for det. Men vi var ikke klar da når 12. mars 2020 kom til å nå dra vid. Så det tok en stund, men vi fikk bare smake mer og fikk bruke mer tid i det. Og litt av ditt hjerte er vel kanskje å dele om at det er mulig å gjøre det på andre måter også. Ja. Selv om kanskje, for vi snakket bare litt før vi trykket record, og da er det jo det du nevnte med at vi har på en måte et etablert samfunn som gjør det at det så fort blir sett på som noe veldig annerledes, som noe veldig spesielt, å skulle dyrke egen jord og være mer, kall det selvstendig da. Det er jo det, ja. Og det er jo på en måte et interessant tema. Jeg synes det. Ja, og du er jo på en måte vitne på at det er en helt egen givende livsstil. Og hva med den livsstilen er det som gjør at dette opplever du som givende, og burde alle bo på en husmannplass, på en måte? Først det siste da, nei. Jeg tror ikke at
Jeg tror vi er rett og slett skapt med mange forskjellige talenter, evner, smak, drivkraft er jo så forskjellig, da. Men jeg tror at vi kan på en måte kanskje bryte ut litt av mønster og altså, jeg kommer hit i dag i liksom arbeidsklær, fordi jeg vil slå et slag for på en måte de manuelle yrkene da, yrkeslivet, og det er noe som vi i dag har kanskje ikke svartmalt, men det er liksom ikke, man blir ikke oppmuntret til det i like stor grad, tror jeg. Altså, jeg føler ikke man kanskje ser verdien i det så mye, og det er det som jeg kanskje føler jeg har lyst til å kanskje dyppe litt i dag, med å se liksom, at det er kanskje noen verdier her, som kanskje Gud har kanskje lagt i egentlig mange flere av oss enn vi tror, da. Og at det er forskjellig, som du sier, da, ikke alle må komme på en husmannsplass, men at det er kanskje ting som kan gi deg liv, som ikke du har testet ut før. Fordi vi sitter, som vi sier da, vi sitter på Instagram, eller vi sitter i stua vår, og har vår tralt, eller hva, en sånn daglig greie. Ja, litt den der autopilot-tingen, da. Og når vi forberedte oss litt i forkant, så snakket vi, ikke sant, om det her, og friluft, og liksom, ja, vet du, det er liksom en god følelse å føle at du fikser noe, eller at du får til noe, at du... Jeg har ikke plukket, jeg har aldri hatt egne tomater, men ikke sant, bare sånn, folk som planter en sånn matbusk, det er det eneste de prater om, når de liksom, jeg treffer dem i kirka eller på gata, så det er så enkelt og så givende på en spesiell måte, og en annen ting vi snakker på er hvordan bare å spise en grillpølse ute er en helt annen opplevelse enn å ta den hjemme. Hvorfor er det sånn? Hvorfor er opplevelsen av å pinnebrød, ikke sant? Ingen våkner opp og tar seg en brødskive uten pålegg, men når du er i skogen og du har tent bål, da er det digg med bare pinnebrød. Og det er på en måte, hva er det? Det er jo et eller annet som trigger oss når det er noe enkelhet, når det er, jeg vet ikke om det liksom er det riktige ord å bruke? Enkelhet? Ja, for vi snakket om det, sånn, det er det der, som vi sier, at ikke du snakket om du var på en tur, jeg var med på turen litt, at du liksom drikker bare vann, for eksempel. Ja, jeg var på liksom en skogstur med en gjeng i høst. Og da skal ikke jeg male et bilde om at jeg er en skikkelig friluftsperson. Du kan gjøre det nå. Nå kan jeg gjøre det. Nå tror folk at jeg er det. Men det var liksom første gang jeg fylte vannflaska mi med bekkevann. Og bare den følelsen jeg fikk av det, bare wow, jeg kan gå 50 meter bort dit til en bekk og fylle flaska mi. I seg selv, det bare slo meg at jeg synes det var veldig kult. Og jeg gikk liksom på do ute for første gang i naturen, og hadde liksom insane utsikt, var helt alene. Og det var en liksom kul opplevelse. Og det jeg vil spørre deg, hva tror du hvorfor tror du vi blir skal vi si fylt av det? Hvorfor er det noe som kicker oss mennesker? For det burde jo ikke, for det er jo egentlig tungt. Det er tungvint å komme opp på et fjell, altså, men hvorfor får vi en sånn godfølelse da? Jeg tror det har med våre aner liksom, enten du tror eller ikke tror, så er det noe med at vi har alltid forholdet oss til naturen, og i Bibelen så står det at vi kom fra Edens hage, som er på en måte det ultimate liksom, naturopplevelsen. Og sånn at jeg tror det bare hører til i oss, å være koblet på det. Og så jo mer vi kobler oss av det, jo mer sterkt blir det når vi først kjenner det igjen. Og jo mer det kommer som et sjokk, som en følelse da. Jeg tar jo kanskje mer og mer det for gitt, men jeg ser også effekten i mitt liv, at der jeg før ble sliten av å jobbe 16-timersdager i et kontor eller i byen og sånt, omgitt av alt det mennesket har skapt av natur, menneskets natur, skapelse da. Det sleit meg veldig, veldig ut, mens jeg kan holde på like lenge eller mer i dag, ikke bli syk, ikke
bli sliten mentalt. Jeg blir fysisk sliten med å sove dritbra, og så får jeg da den muligheten neste dag også. Det hadde jeg ikke før. Jeg ble bare mer og mer sliten, og hver ferie gikk til å være syk. Og så, nå jobber du jo, liksom som du nevnte i stad, at man jobber for å betale renter, betale lån, bare komme seg igjen, altså komme seg igjen neste måned da. Mens nå så, vi så en video som du hadde lagt ut på Instagram. I dag har vi hogd ved. Solveig holder fortsatt på. Og så har vi bært vann. Det er to viktige ting. Varme og vann. Og det er så lett å ta for gitt i dag. Men ved å bo her og ved å gjøre det selv og gjøre det på den måten, så blir vi minnet på hvor ufattelig deilig det er å ha fått det innenfor huset. Både vannet og veden. For da kan livet gå videre. Og vi kan holde oss varme og vaske. Du beskrev hvordan dere hadde hentet ved og vann. Og at det er, for dere så er jo det en jobb faktisk, å få varme i huset, og få vann inn i heimen. Og hjemme hos meg så trykker jeg på en touch-knapp på veggen på termostaten, ikke sant? Så får jeg gulvvarme. Og så tar jeg bare vann i springen, ikke sant? Og jeg bare synes det var så interessant å høre hvordan du beskrev den der takknemligheten. Jeg bare hørte måten du snakket om vann og ved på. Var liksom sånn... Det er noe what? Ja, og det bare... Fy søren, det her tar jeg for gitt, ass. Ja, for jeg så videoen selv når jeg hadde akkurat hatt middag med kona, ungene lekte i stua, altså bare roa det ned sjela mi også, med å bare, takknemlighet for det vi har rundt. Og det er sånn det, jeg vet ikke om nå tok jeg spørsmålet, eller whatever, men om liksom den takknemligheten du dypper inn i kanskje når du lever den livsstilen, jeg vet ikke, hva er det som gjør at du kanskje får en sånn takknemlighet da? Det vekker en takknemlighet eller en ekstra medfølelse, for det er eksempelvis grønnsaker som vi ikke likte før, eller smaker som vi ikke likte før, når vi har vært en del av å fremstille de. Plutselig så oppdager meg og kona at oi, det her var faktisk godt likevel. Fordi selvfølgelig er det forskjell på noe som er grodd i levende jord og liksom løftet fram med kjærlighet kontra det som ble plukket for tidlig for å havne i butikken. Sånn at det skulle vare lengst mulig der, så du kunne plukke det av hylla. Så det er forskjell på smakene der også, men det er ikke så stor forskjell. Altså at hvis du liker mais, så er maisen i butikken også søt, men den smakte helt annerledes når maisen var dyrket av oss selv da. Fordi vi måtte starte den prosessen i april, og ompotte jeg tror de tingene som vi påvirker eller føder fram, de har får akkurat sånn som med et barn da. Du har helt andre følelser for din unge enn du har for naboens, selv om den egentlig er det samme. Men du har fått lov å være investert i det. Være med på reisen, liksom. Ja, for hvordan føler du at du kanskje blir connectet kanskje mer med hva Gud har for deg og kona di, liksom, når du lever dette livet her? Er det noen, jeg vet ikke, noe erfaring du har skapt utover av det? Det er liksom, du ser liksom Gud kanskje mer i livet ditt, eller i det du og kona skaper, på en måte? Det største for meg var å bryte ut av den smerten jeg påførte meg selv i form av stress og slit, og da på en måte ikke ha den effekten som det å være ute i sollys, frisk luft, det å bevege kroppen i forbindelse med hardt arbeid, bare bevege hjernecellene. Når jeg tok vekk den der frarøvelsen som jeg ga meg selv, da opplevde jeg at på en måte jeg kunne se mer kan kalle det Gud. Disse her elementene som vi ble skapt med og rundt og i, er for vårt liv her på jorda da. At langvarig frarøvelse av det kommer til å ta knekken på selv de sterkeste, tror jeg.
Jeg anser meg selv som ganske sånn, jeg kan stå i noe lenge, men det å være syk hver ferie, det å være gretten med familien fordi du bare gjerne er helt kjørt, liksom, det unner ingen. Ja, men jeg synes det er så interessant å fortsette samtalen på dette med takknemlighet, og igjen at din motivasjon nå er ikke liksom bare å betale regningen som kommer inn for å bo i huset neste måned, men for deg så får arbeidet kanskje plutselig en annen betydning, da, for det handler jo om, har vi ved i morgen, eller har vi ikke det, sant? Men hvordan, altså, det høres kanskje til, men drar dere på matbutikken, handler mat? Vi gjør det. Vi pleide å dra ut matbutikken nesten hver dag, men i dag så ser det kanskje ut som en gang i uka, og ja, flere av de tingene vi har på bordet kommer fra vår egen produksjon, eller fra folk vi kjenner, eller vil støtte opp under, eller vil backe, som vi vil heie fram, da. For det er jo dyrere å kjøpe lokalt ofte. Eller er det det egentlig? Men det går også an å gjøre smarte ting der også. Vi kjøper ikke for eksempel mel i 1 kilo sekker lenger. Vi kjøper det i 25 kilo sekker, og vi kjøper 100 kilo av gangen. Og da får vi mel av, kan du si, ytterst topp kvalitet som kommer fra en gård som er en gangavstand fra oss, som på en måte som smaker rikere, og da snakker jeg ikke bare om fordi jeg investerte i det, men det gjør det faktisk folk som spiser det, som kan gjøre sammenligninger. Og så er det ikke så mye mer enn det du betaler for på en måte konvensjonell mel da, i butikken. Kanskje bare det dobbelte. Og det høres ut som mye, men det koster også veldig mye å gå til butikken hver dag, i tid og penger. Ikke at alle gjør det hver dag da, men la oss si du er familie, du slipper en god del turer ved å kjøpe store kvanta. Og det også er med å fostre, det er viktig for meg å gjøre det, for det er med å fostre lokal verdiskapning. Det er veldig dyrt kollektivt, mener jeg da, for samfunnet, at vi driver og har sånn just in time tankegang, at akkurat når jeg trenger noe i en liten kvanta, så skal jeg få det. Det er mye svinn som går i den metoden, og bedre å kjøpe stor kvanta. Vi gir forutsigbarhet for bonden, og de gir forutsigbarhet for meg. Det gir trygghet. Jeg kan fø min familie hvis det går tomt for mel i butikkene i en uke, eller noe sånt. Eller hvis 10 millioner egg må destrueres, så... Og det skjer? Det skjer jo i dag. Det skjedde jo denne uka nå, at man måtte destruere 10 millioner egg, nesten 1000 tonn med... Nei, 650 000 tonn. Fordi... Meg? Nei, det er jo... Var det ikke noe feil... Var det feil mat? Var det ikke det? Mat som var hønene som var litt feil? Ja, ikke sant? Det kan skje feil i systemet, og fordi systemet er veldig stort, så kan det ramme veldig mange på en gang. Jeg tror det er så viktig å få øya opp for det første hvor heldige vi er, ikke sant? Det er ikke at vi ønsker ikke å prakke på folk at du skal ha dårlig samvittighet for å ikke ha hønsegård. Ja. Jeg er jo den eneste her som ikke har egne høner, faktisk. Ja, Bjarte har fått høner. Det er jo kjekt. Jeg er glad, jeg prøver å spre den der everyone get a chicken mentaliteten her, og Bjarte var rett på. Ja, det er bra. Det var imponerende. Men var det faktisk du som inspirerte? Ja. Det var søsteren min som hadde høner, og hun fikk det på grunn av dere. Ja. Og Daniel har jo... Hvor mange høner er det du har nå? Nei, det er underkant av 100 fugler. Vi har ener også, ja. Og bare sånne ting da. Det er jo for meg så var det sånn, jeg skjønte at det er egentlig ikke så vanskelig. Nei. Og så testet jeg det ut, og så er det egentlig veldig gøy liksom å gjøre en liksom litt ekstra, og så får man liksom, tenk på det, jeg har 8 høner, så var jeg 8 egg hver. Ja, etter du sa det, selv etter du fikk høner, så har jeg liksom tenkt sånn, jeg har ikke noe sted å ha høner da, og jeg er ikke kanskje i en livssituasjon akkurat nå, hvor jeg skal ordne meg høner, men igjen, den der følelsen av å kunne gå ut og hente 8 egne egg. Det synes jeg virker kult, da. Og igjen, tanken om å
bare fylle flaska mi med vann fra en bekk. Og det bare synes jeg var kult. Og så kan vi begynne å grave høl liksom, i hagen, og så finner du vann. Ja, kanskje ikke helt. For dere har faktisk brønn? Ja, vi har en brønn, ja. Så vi samler regnvann for taket, og i det huset vi driver og restaurerer, for nå bor vi i et lånt hus, og så, med det vi restaurerer, så på en måte igjen prøver vi å da sanke regnvann, ja. Gjør det på en måte dra nytte fra jeg likte, det var noen som sa det til meg at fysikkens lover på en måte Guds gave til oss da, at du kan utnytte disse her egenskapene. Ja, tyngdekraft liksom, eller sånne ting. Regn, eller ja, det kanskje ikke en fysisk lov, men oppdrift da, som skapes fra at du har lavere trykk oppe og nede, så slipper jeg å ha en kjøkkenvifte som står og går og durer på kjøkkenet mitt. Jeg kan bare bruke pipeløpet til å suge ut liksom eksosen fra matlaginga. Som et eksempel da. Ja, og veldig bibelsk forvaltning, sant? Ja. Men jeg har bare sett, for jeg digger leverpostei, og så jeg liksom, fikk noen videoer, og så begynte å lese litt mer bakpå ting jeg kjøper. Jeg er ikke sånn her... Da må du bli med meg og lage leverpostei. Ja, for han nevnte det. Det er godt, altså. Jeg lagde jeg med Daniel i fjor. Ja. Det hadde gjort fra egenslakta gris, var det ikke det? Det er kult. Det var imponerende, altså. For jeg er veldig sånn... For jeg skal ikke liksom fronte meg selv som noe sånn herre... Jeg kan bli oppmerksom på ting, men jeg er ikke sånn, det forandrer livsstilen min sånn instantly. Men jeg er veldig sånn herre visjonær, kanskje. Jeg liker å drømme sånn, jeg vil lære mer om mat. Jeg ser jo bare, jeg snur leverposteiboksen, og så er det tall og X-er og Z-bokstav. Altså, det er så mye ingredienser som ikke er gris, liksom. Og så mye av det vi mennesker skaper, sånn, når vi prosesserer så voldsomt, så tenker jeg, er det en tilfeldighet at det viser seg å ikke være så bra for oss, da? Altså, så mye av klærne våre har polyester, og det også blir mer studie på nå at det er egentlig ikke bra for hormonbalansen vår å ha alt for mye av det heller, så for meg så er det et bilde som males av at det vi tar av råmaterialer og ultraprosesserer, ser man at ikke er så bra for oss. Så det er jo helt tydelig at det er et eller annet vi må catche med. Jeg tror vi må stille oss selv spørsmålet, hva er grunnlaget for at det er der? Er det til godt for oss, eller er det godt for noen andre, eller... Jeg mener ikke at folk har dårlige intensjoner med at de gjør det sånn, men det sparer penger å gjøre ting, og penger er vi i en fallen verden, det er det vi tjener. Ja. Og det er veldig, vi måler alt opp mot penger, kanskje, da. Altså, vi måler hvor... Ja, altså, verdier og friheten er penger. Er dette verdt å gjøre? Måles alltid opp mot penger, men sånn som du sier. Og kanskje det koster mer å kjøpe ordentlig mel fra naboen, men det er så mange prosesser som man ikke tenker på. Vi tenker bare på pengene. Ja. Og så ja, det er viktig med det med eksternaliserte kostnader. Du ser ikke de. Du ser ikke kostnaden det er å fremstille noe, eller på en måte elektronikk, eller sånt som er laget halvveis rundt kloden. Det er så mange... Vi har ikke noen relasjon til hvordan den ble til, og vi ser ikke hvilken ting som blir offret for det, enten det er mennesker eller renhet i den bekken som du setter så stor pris på, eller renhet i matvarene. Så at jeg tror at det til bunn og grunn er i kjernen, det er en frykt vi går alle sammen med, inkludert meg selv, er frykten, kommer jeg til å klare meg hvis jeg velger den tøffe veien? Den tøffe veien innebærer ofte mer innsats, mer kanskje slit, paradoksalt nok, og kreve mer påkoblethet, sånn at det er veldig lett for meg selv å av og til bare jeg tar den lette veien. Altså, jeg tar den veien som... Og for mange så er det et valg om å ha mat på bordet eller ikke. Men jeg tror hvis vi ser til
det vi blir befalt til i Bibelen, som at se til fuglene, de jobber ikke og strever ikke, men jeg kler dem fortsatt, se til blomsterne. Altså, det den der mentaliteten at vi må tørre å tenke at det kommer til å gå bra, selv om vi ikke velger den trygge veien da. Den som garanterer i verdens mål da, mat på bordet til familien, eller for noen det der, men for veldig mange, spesielt her i Vesten, så handler det ikke om å overleve og ikke overleve. Nei, det handler om liksom komfort, eller stil, eller smak og behag. Og sånn at der har vi en vei å gå, tror jeg, blant de kulturene som har i årtier hatt overflod. Fordi vi faktisk vi har det tøffere enn de kulturene der det er mer på en måte der det mindre overflod da. Fordi vi blir mer frista til å velge den lette vei, den brede vei. Hva det jeg kan gjøre med det du sier nå? For jeg absolutt liksom like komfort, jeg går på Kiwi og dyrker ingenting selv. Jeg skulle gjerne spist, jeg har sjekket nesten alle leverposteiboksene jeg finner, alle bare ultraprosesserte. Ja. Men jeg har jo ikke en gris, så jeg får liksom ikke hva steg som noen som meg kan gjøre da, med det du sier nå? Nei, si det. Og man blir på en måte markedsført masse tiltak som man skal liksom gjøre da, for å kanskje utgjøre en forskjell. Løsningen jo ikke nødvendigvis heller det at alle planter sin egen mat. Det jo ikke det. Men begynn å ta ansvar for visse ting som du synes spennende å prøve. Ta ansvar for noen ting som du synes, for eksempel at du synes du veldig glad i leverpostei. Ok. Ja. Kan jeg søke opp en oppskrift på å lage leverpostei en gang? Jeg trenger ikke å slakte grisen eller føde den opp, men du kan gå til Stange Trygve Brovold, som liksom vår slaktebutikk i området her, og si jeg skal kjøpe storfelever liksom. Det koster 50 kroner kiloen, det dritbillig. Så at du kan jo lage mange pakker med leverpostei for det du betaler for en. Altså, ja. Altså, sånn at prøv det da. Men så det sånn jeg har kommet dit i dag, at jeg har gått på ting som pirrer meg, som interessant, eller som jeg har en interesse for, og så har jeg prøvd å liksom bruke det som en motivasjon da, til å utforske eller ta ansvar for mer da. Det må ikke være tungt eller pliktbasert, tror jeg, egentlig. Jeg tror det du sier nå treffer spikeren. Altså. Ja, det en eller annen spik, for jeg tror det så viktig at vi nå, når vi snakker, så prøver vi kanskje heller å dele om hjerte og motivasjon bak det. Det ikke noe poeng å bare si, ikke sant, selv alt du eier og flytt, og du skal ikke... Ja, bli naboen til Daniel, liksom. Ja, kom an. Selv om jeg nesten fikk litt lyst til å... Ja, når du ferdig med huset. Men poenget mitt, min tilståelse at jeg fikk en surdeigstarter i høst, for mange måneder siden. Ja. Og jeg kjøpte meg brødform. Men jeg har ikke noen penger med det. Ja. Fordi jeg også fikk... Jeg bare har en kollega som alltid kommer på jobb med surdeigsbrød. Han sa etter han og kona gifta seg i fjor sommer, så har ikke de kjøpt brød en eneste gang. Jeg tenkte, wow, kult. Men det kanskje kona som lager brød, eller? Nei, han også. Han gjør det? Det tingen at jeg tenkte sånn, jeg synes det et eller annet liksom litt mannlig. Må du kunne lage godt brød. Så det sånn, ok, det her har jeg lyst til å få til. Men jeg faller så fort i den gruppa om at, men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, og det tar så lang tid. Veldig sånn tanke hos meg. Og da må jeg følge med, og det tar sikkert, jeg vet ikke, 6 timer fra du liksom begynner prosessen, og så må du sjekke innom på kvelden, stå over natta. Det finnes en enkel måte også. Ja, men la oss ta den off-camera etterpå, for jeg vil gjerne vite det. Ja. Du hører kanskje meg fortelle hvordan vi kjøper 100 kilo mel fra en bonde, men husk at det har vært en reise for oss også.
Vi begynte ikke der. Og sånn må det være i din kontekst med det du, altså, hvis det er leverpostei som motiverer deg, fordi du synes leverpostei er digg, Jeg gjør det. og sant, så kan du prøve å lage det en dag. Det finnes masse oppskrifter. Og så sant, steg for steg. Du trenger ikke å stå for innsatsmidlene, det kan du la noen andre gjøre. Og så gradvis så bygger det opp. Altså, jeg tipper ikke kommer i mål før jeg dør, liksom, med masse Kommer du forskjellige mål ting. med Nei, la oss si, det er liksom å stå for 100%. Altså, det er ikke et mål i seg selv heller. Jeg tror ikke på et samfunn der alle skal stå på sin egen høyborg og være helt isolert. Nei. Vi må handle med hverandre. Vi må bygge på forskjellige hverandres styrker og egenskaper. Det blir et veldig kostbart samfunn hvis alle skal ha alt for å gjøre alt. Det med hvem du handler hos, det kan også bli en sånn relasjonell. Altså vi har våre fastbønder som over til middag hos oss, og vi drar på middag til dem. Så det har jo blitt en rikdom i vårt liv, bare det at vi begynte å handle hos dem. For du eksponeres for andre spennende mennesker og liv, og kan farge de, og de kan farge deg også, da. Kan jeg handle noe hos deg, for eksempel? Selger dere noe? Vi selger litt forskjellige ting. Ja. Så sesongbasert, da. Og ofte ut av overskudd, da, at vi lager noe for eget, og så er det et overskudd som vi da på en måte deler videre. Hva er det du produserer da? Nei, vi har grønnsaker, vi har solgt en del blomster, vi har solgt en del egg. Sånn at drømmescenario er at alle har sine ting de driver med, og så har de et overskudd som kan gå. Altså sånn var det jo før, da. Ja, for når du snakker, så høres det her så liksom, det er litt mer sånn, du plutselig jobber litt sammen. Det er det jeg får litt sånn, jeg hører at du er ikke bare at du går på Kiwi, og så ser du en matvarer, og så er du ferdig. Det er ikke måte, du har relasjon med liksom det du kanskje har litt, og så liker jeg det når du sier at du trenger ikke å liksom begynne med 100 kilo hvetemel, men at du, og spesielt når du sier, gjør det du lener deg inn det du er interessert i. Ja. At du lener deg inn, jeg synes det er interessant med, du kan bli, ja, for eksempel for meg, som ble en måte, jeg synes det var interessant at min søster kunne ha høner bare i et bur ute, og så bare gir du dem mat og vann, og så bare funker det. Så bare får du egg. Og så er det så enkelt? Og så liksom, det synes jeg var interessant, ikke sant? Og da mange andre kan bli sånn der, jeg synes det er interessant med honning, ikke sant? Det er en veldig greie for det ofte. Og da, liksom, som du sier, jeg tror det er en sånn visdom i å sånn, ta et steg der, og så snakk med mennesker rundt deg, for jeg tror noe Gud ønsker at vi kan nesten få et litt fellesskap, kanskje rundt mat. Og det liker jeg veldig godt, når jeg hører du snakker med deg, så får jeg sånn der, det er sånn gøy å kjenne bonden, liksom. Ja. Man føler liksom, hvem er bonden? Jeg har ikke peiling med bonden. Altså, man føler det er sånn langt der ute, men så egentlig kan du faktisk, jeg bor jo i Stange, så det er jo egentlig mange bønder rundt. Samme som med faren min, nå kjøper han da korn til hønene fra bonden som han kjenner. Jeg har ikke peiling, pappa bare kjenner ham gjennom korpset sitt, ikke sant? Og da, det er sånn, der kjenner du føler liksom det lokale, det er litt sånn, du bruker hverandres liksom gaver og talent liksom det, ja. Og jeg synes det er noe der som kanskje kan utdypes liksom fra folk liksom, ja, det kan faktisk gi deg mye liv da, og ta den lille ekstra turen, men til slutt så kommer det til å gi deg 10-fold tilbake da. Ja, og bare det liksom, følelsen av å servere noe du har laget selv. Ja, vi fikk jusmaskin til jul for et par år siden, og da og så fikk vi, i sommer så fikk vi masse epler som svigerforeldrene mine ikke kunne gjøre noe med, liksom. Og så bare lagde vi jus. Og den var så god. Og det var bare igjen så gøy følelse å servere det til familien, liksom. Her har vi laget jus med epler som vi har fått ordnet selv, da. Og det er connection fordi du kjenner noen, så skjer det. Jeg tror den er litt sånn, folk i stedet for at man bare bor i leilighet og jobber fra 8 til 4, og så har man ikke noe kjennskap til noe mer enn kanskje arbeid og jobb, men så er det sånn, det er kanskje noen steg man kan, liksom, spesielt interesse. Jeg synes den var veldig kul, for jeg har ikke tenkt den så, det er der du kan starte. Ja, og jeg tror det er viktig, altså, at det kjenner jeg bare for min egen del, at jeg kommer ikke til å lage et brød hvis jeg ikke er interessert nok, og jeg kommer ikke til å gjøre det bare fordi jeg hører at noen sier det på en podcast, at du bør lage ikke et brød eller kjøpe egg hos en bonde. Det må komme fra en dyp motivasjon.
For hva gjorde du? Først hadde jeg ikke tid, ikke sant? Og det skjedde jo 2019. Da var jeg sånn, all tida gikk ned på det ene og det andre, og det var masse flotte ting, som jeg selvfølgelig da følte var verdt å velge. De aller fleste gjør jo de tingene de gjør, fordi de har valgt det, eller det har kommet til dem på en sånn måte, og de har valgt å stå i det. Men det som skjedde da, når virksomheten måtte permittere alle sine ansatte, var at alle hadde masse tid. Og da fikk jeg lov både til å tenke over det, og spørre meg selv, hva skal livet mitt gå ut på? Hva skal mitt og Solveigs liv se ut som? Og vi snakket vel om at vi skulle bygge opp et liv der ikke vi hadde noen økonomiske forpliktelser som nærmest tvang oss til å jobbe mer enn en samlet 80% stilling. Sånn snitt norsk 80% stilling. Og så da satte vi jo begrensninger for oss selv. Først satte vi begrensninger hva vi kan forbruke, fordi alt du skal forbruke må du jo få inn først av penger. For jeg tror den er veldig stor, den du sier der. Veldig lett å gå forbi, bare, altså økonomien og tiden tror jeg har ekstremt mye visdom hvis du klarer å legge det på plass da. For det er ikke gøy å gjøre noe, selv om du er veldig ivrig på det, hvis du bare føler at dette her jeg har ikke tid til det her, eller jeg kan ikke ta meg tid til det. Ja, derfor nevnte jeg det med forpliktelse til banken, at du blir en slags slave til banken da, når du sier at når du låner deg opp en sum som du da skal betjene. Du har på en måte sagt med den handlingen, når du tok opp det lånet, og du kjøpte den faste eiendommen, eller hva det du brukte pengene på, at det skal jeg levere på. Og konsekvensene av å ikke gjøre det er ganske høye. Jeg mener også konsekvensene av å gjøre det er ganske høye. Vi så på hvor mange renter vi ville betalt hvis vi hadde kjøpt sånn, litt sånn som gjennomsnittsfamilien i dag gjør. Det er snakk om for et hus til mellom 4 og 5 millioner, så snakker vi om renter på nesten halvparten. 2,5-3 millioner i renter over et sånn standardløp da, 40 år med nedbetalinger. Det er ganske sykt. De fleste tenker ikke på at deres 5% rente betyr at de betaler nesten et halvt hus på toppen av det de har kjøpt. Det er en belastning for deg. Det er også det er noen som sammenligner månedslønna som en slags drug, som en slags stoff da, fordi det er ingenting som er tilfredsstillende at det kommer penger inn hver måned, og du blir jo avhengig av at det gjør det, fordi du har jo allerede funnet ut hva du skal bruke det på før du får det inn. Så frakoble seg litt fra det, men da, i vårt tilfelle, så har det vært å bygge nettverk og gå, altså vi hadde ikke fått muligheten til å bo der vi bor i dag, hadde ikke vi gått ut for allfarvei og banket på døra, introdusert oss selv, turt å stå i en tøff prosess som tar lang tid, turt å bli kjent med de, turt å på en måte gi av oss selv først, for så kanskje, for et håp om å få da. Så ja, det tror jeg mange som gjør i dag, at de går utenfor allfarvei. Kanskje spesielt mange som ser på det her allerede, er i en reise utenfor det som er det mest vanlige å gjøre. Bare oppmuntre folk som står i det, at ikke gi opp og tørre å liksom sprenge grensene for hva som er normalt å gjøre. Jeg tror jeg viser i hvert fall, jeg tror det som du bare sier gjør at i hvert fall man bare tenk litt ekstra på det. Vær litt varsom på å ikke alltid måtte strekke seg til 5 millioner, ikke sant? Er det mulig å gå på 3, og så har det bare kanskje mulig å ha 0 gjeld da, til slutt mye tidligere, ikke sant? Kanskje kan gå på en reise der med å i hvert fall tenke litt over det. Det er en liten hemmelighet som ikke alle vet om, det heter serielån. Serielån? Sjekk det ut, de vil ikke selge det. Okay. Men det er den beste type lån. Serielån? Sjekk ut. Serielån. For meg så er det så det er jo sånn, det vi ønsker bare å få liksom litt øynene opp for at vi ofte lever i sånn A4-liv i Norge, men det er liksom gir litt sånn innblikk til andre sitt liv, så det kan kanskje gi en litt som en
tanke til andre at ja, det kanskje mulig å gjøre litt, jeg kan gjøre en liten vri her, jeg kan gjøre kanskje, det kanskje ikke så vanskelig. En ting jeg sier om min natur da, som jeg oppdaget etter hvert, at jeg sånn veldig dreven menneske, jeg har maur i rumpa, klarer ikke å sitte stille. I stedet for å prøve å kvele det, eller prøve å presse det inn i en på en måte arbeidsform, så tok jeg også et valg på å flytte på en måte flytte meg selv nærmere hjemme. Fordi jeg tror på at det er viktig at man står nært familie, man står nært, nå har vi ikke barn i dag, men vi ber å håpe om det, og at jeg kan være en del av det også. Det kan jeg være hvis jeg jobber med jorda, med lokalsamfunnet, men hvis jeg jobber på et kontor i en storby, og det er avhengig av å være i storby, for det er veldig mye kontorjobber som er det, så kommer jeg til å gi gjerne der også. For jeg er ikke en som liker å gjøre ting halvveis. Og jeg tror veldig mange menn kan kjenne seg igjen i at på en måte, de blir lidenskapelig besatt av et eller annet oppdrag, og de jobber det er liksom det er en gave vi er født med, men det blir til en forbannelse når vi ikke vet å sette det inn i rette miljøet da, der det kan på en måte fungere godt på hjemmebane i relasjon til ektefelle, relasjon til barn, familie. Sånn at jeg bestemte meg for at ok, hvis jeg skal erkjenne min natur og gi den beste rammene for å blomstre, så var det å gjøre det på hjemmebane. Da må jeg bygge en virksomhet, bygge en næring, et levebrød nært hjemme, sånn at jeg ikke går glipp av oppveksten til barn, eller ikke får lov å gjøre dette sammen med ektefelle. Og du og kona, de har jo en Instagram hvor dere legger ut litt videre og sånt, men hva er på en måte det budskapet du ønsker å fronte på for eksempel Instagram da? Jeg innser at jeg kan liksom ikke snakke til alle, men det er folk der ute som syns dette her er fengende da, eller som har en ekstra sweet tooth for en leverpostein, eller at det er bra sagt. Parallell. Og at det er kanskje noen som sitter på gjerdet og ønsker å se hvordan livet kan være der da. Og det er det som jeg digget når vi hadde en samtale en gang, jeg tror du snakket om oss, eller jeg hørte over det, et eller annet, at du snakket om det for eksempel da, om å fikse ting, om å kan ta et steg inn i liksom, kan du kanskje fikse noe rundt deg selv? Er det liksom, er det noen små steg som, kan du kanskje bli flink til den lille delen kanskje i livet ditt, og så kan du fikse det selv? Og så har jeg en tanke på at jeg tror det kanskje gir mye mer enn vi tror da, enn å alltid gi det fra seg. Det jeg synes er mest bemerkelsesverdig er at du blir på en måte frarøvet det, uten at du helt vet det, men at du ikke får de relasjonene til de rundt deg, til de tingene du har. Vi skal ikke bygge livet på det, men det beriker, livet er beriket av det å ta aktiv del i de tingene som er viktige for deg da. Og sånn at jeg tror den hungeren du snakker om, at det er mange som sulter etter mening, etter å gjøre prosjekter, eller bygge ting, eller se på andre som gjør det, det tror jeg kommer fra at de ikke finner det i det livet som det er i dag da. Veldig mange som legger veldig stor verdi kanskje i det å oppdra barn, eller oppnå sånne steg i livet, sånn som enten det er karriere, eller familiemål, eller sånne ting. Jeg tror ikke det er ikke, vi har jo et oppdrag, så vi som tror har et helt eget oppdrag, og det er å spre nyheten om at vi ikke trenger å være redd, at vi ikke trenger å frykte, at vi ikke trenger å handle i frykt, og hvis vi lykkes med det, så trenger vi ikke å ta disse store uttakene fra naturen, fordi vi er ikke redd for morgendagen. Vi driver ikke å spare oss til fant, vi driver ikke å legge av til sides ting. Jeg liker lignelsen om han som på en måte, han bonden som hadde en stor avling og la alt opp i låven, men så brant det låven.
sant? Jeg mener at vi kanskje der, at vi driver og sparer masse fiktive penger, men alt kan bare falle sammen. Noe jeg så for meg selv, jeg så i virksomheten, at alt jeg hadde gjort, plutselig var det utslettet. Med en, igjen, det var menneskeskapt ting, eller premissene var menneskelige, men Gud skapte Edens hage som et system, og vi kan også ødelegge det systemet her på jord. Vi er ikke kalt til evighet, kanskje, eller til å jobbe for evigheten, at mennesker skal løsrive seg fra frykten og begrensningen, men vi også skal ha et hjerte for vår neste, vår nabo, om det så er de nærmeste nabo, eller den på andre siden av verden. Og hvis den livsmåten vi velger, små steg, påvirker deres liv i det verre, da. Hvis det kollektive handlingen av mennesker er at det fører til destruksjon, at grunnlaget for hvordan vi kan leve på jorda faller sammen, da er ikke det en del av, det er ikke det vi er kalt til å gjøre, å være en del av. Vi er kalt til det motsatte. Ja, men mye gode ting, og jeg sitter igjen, som jeg føler jeg alltid gjør, etter en god episode, med nye tanker, og jeg har en husgruppe, og det som regel, ofte det vi snakker om er det siste vi snakker om på podcasten. Ser alle på den? Ja, en del av dem, gutta hører på den, og så snakker vi som regel om det. Så vi skal dit etterpå, kommer brått til å snakke litt om det her da. Det er jo gode, det er jo det vi prøver å ha, gode samtaler. Ja, jeg bare synes det er kult, Daniel, at du... Og bare måten du har en så god måte å prate om det på. Jeg føler meg ikke overkjørt, ikke sant? Og jeg føler at nå er jeg føler meg i hvert fall mer motivert bare for å lage det brødet, og jeg har ikke tenkt tanken at jeg kan lage leverpostei. Ja, det føler når du sa det selv. Jeg har ikke tenkt at det går an. Liksom. Ja, men det er jo, det make sense. Nei, men så måten du snakker om det på er fin, og da kan du få leverpostei med 90% liksom råvare, og ikke 30%. Ja, og ikke tall og x'er og setter og... Altså, jeg var overveldet av hvor god den leverposteien var. Ja, for du har smakt den? Ja, og jeg fikk jo da, jeg stekte jo en egen ovn, fordi vi lagde den da i et annet hus, fikk det hjem, hadde det i fryseren, og så når jeg skulle lage den, så hadde jeg ovnen i en time eller 2 eller whatever, og så får jeg den da, altså... Og da er den varm liksom først? Da er den skikkelig god varm først. Og spiser den hovedrett liksom til middag. Fortsatt være inne i kjøleskapet. Jeg var helt forbløffet hvor godt det var, altså. Ja, men... Så det kjenner jeg meg inspirert til å gjøre. Ja. Og så er det... Ja, bare hvorfor gjøre det? Vi vil liksom vise at det kanskje er litt lettere enn vi tror. Og det er noe med å nesten vite om noen. Og det er derfor vi digger med å ha gjester som kan i hvert fall connecte noen til at, du kan faktisk, noen kan fortelle deg litt, og du kan komme på en liten reise, og det er en spennende, gøy reise. Og jeg tenker at for dere som sitter der ute og kanskje er interessert i den livsstilen, så kan dere ta kontakt med oss. Vi har en Instagram-profil som heter @tenklokalt, og nettside som heter tenklokalt.no. Så vi ønsker egentlig bare å heie fram folk som tenker annerledes, og som har som kanskje synes det er vanskelig å se hva første steget skal være i en sånn prosess. Jeg kan ikke gi noe sånn one size fits all råd, men vi kan snakke og dele, og vi kan stille spørsmål og spørre hvordan vi har løst noe. For det er det jeg vil at livet skal være. For eksempel jeg personlig heier så mye på deg og Solveig. Jeg synes det er så gøy, og jeg snakker så positivt om liksom, folk som lever annerledes. Come on, liksom. Det er ikke kødd. Jeg bare ønsker at vi skal bare ha kjærlighet for at, digg, de gjør det. Ok, er det noe, hva er det passion jeg har? Ok, la meg steppe inn i det. Ok, gjør du det? Og så kan vi, som du snakker om, samarbeide. Jeg digger det, for eksempel. Det er så mye. Jeg fikk jo høner, og du plutselig ga meg liksom 20 brød fordi du hadde noe til ekstra. For meg er det er så kul connection, liksom, som jeg bare ikke har sett før. Eller liksom, det er noe godt der, liksom. Lev påkoblet, ikke gå på autopilot. Jeg tror mye av visdommen Bibelen har lært meg er det, å ikke gå på autopilot, men å leve påkoblet. Og du har jo liksom, gjennom den prosessen du har gått, så har du jo blitt tvunget til å gjøre deg opp meninger om ting. Og det er altså, fordi at dere har valgt noe
vi kaller det annerledes, og det jo bare annerledes fordi det så mange som ikke gjør det, men det jo egentlig sånn naturlig, ikke sant? Det jo det naturlige, og det det vi kaller annerledes. Det jo litt funny egentlig. Ja, du kan sette deg selv i situasjoner som tvinger deg til å gjøre det, og det litt det vi trenger av og til, og det jo det positive med å ha en arbeidsgiver, at det tvinger deg til å ta deg selv i nakken, og gjøre noe for noen, enten det deg selv eller andre. Så det ikke negativt å stå i et system. Jeg snakket nettopp med en har blitt kjent med en annen småbruker her i området, som vi har blitt enige om å gå sammen og leie inn noen til å kjøre murstein fra en byggeplass her på Hamar, der det skal rives masse murstein. Skikkelig bra greier. Det skal jo bare knuses og brukes til fyllmasse. Men murstein jo gull verdt, hvis den vet hva en kan bruke det til. Og jeg sa, du må tenke på hvor du skal plassere det, for visst så det typisk at man får en stor haug med et eller annet, og det blir jo bare ligge der et par år. Det jo ikke sånn at du nødvendigvis tar tak i det med en gang. Og så sa han, ja, men jeg pleier å praktisere at jeg legger det der det mest i veien, for da blir jeg tvungen til å gjøre noe med det. I stua di. Ja, jeg legger det i stua di. Foran TV. Sånn at det kan være en strategi for å få gjort ting du har drømme om, men ikke nødvendigvis har disiplinet til å ta tak i det. Ja. Nå skal den surdeigstarteren stå framme, sånn at den må brukes, ellers så går den bad, liksom. Ja, det som så kult med disse tingene, sånn som surdeigstarter, sånn, disse her gamle metodene å gjøre ting på så veldig tilgivende. Fordi de eksisterte ikke i et sånn rigid system, de eksisterte som en sånn organisk flytende ting, sånn at du kan nesten ikke ta livet av en surdeigstarter. Det derfor den eksisterer. Det røyka den forrige gang jeg åpnet den. Jeg vet ikke om det en dårlig... Nei, jeg vet ikke. Hvis det mugg, så det kanskje dårlig. Ja. Kutta, og så fortsetter det. Men poenget at det veldig resiliente metoder som eksisterte før, og vi kan gå tilbake til de av og til, velge å ta tilbake ting, med stor trygg om at det veldig mye fleksibilitet i de systemene. Men det det jeg håper folk får litt ut av når de hører podcasten her også, at det nye tanker som introduseres da. Og jeg føler meg så velsignet av at jeg får lov til å sitte uke etter uke, snakke med sånn som deg, Daniel, og bare få nye tanker som jeg kan tenke og utforske, og forhåpentligvis implementere i livet mitt. Og det jo det jeg ønsker å ha som mål for min egen del, og som jeg tenker at etter folka, hvis du har hørt gjennom hele episoden nå, og tenker, ok, men hvordan kan det her faktisk se ut i livet mitt da? Og at det med en sånn glede og motivasjon i stedet for en skyldfølelse eller skam. Funker aldri. Så det funker dårlig, ass. Nei. Korttenkning når man gjør det der. Men med det, så sier jeg tusen takk, Daniel, for det du gjør, og den du og det du deler med oss. Kjekt, og det dere gjør her også, veldig kult at dere gir en arena, en åpning til at folk kan oppdage nye ting og få sett det i kontekst av et trosliv da.